Hei, yo, Prosjekt Squad. Dette er Prosjekt L her, with the Golden Boy Mask. Today, we're going to watch Høydepunkt, recap the match, Elite-serie. Stabæk mot Sandefjord, forrige kamp den med 0-0 mot Vålerenga, etter at Stabæk holdt på skåremål, men så traff et tverrliggjern, så gjør at det blir uavgjort. Over the pass, 4-5 games, 4 draw, 1 lost, which is no good. Og det er ikke bra. For nå er det bad news at Vålerenga slo HamKam 2-0, but flaks at Haugesund tapte mot Tromsø. Ålesund er offisielt done, røkka ned, så hvem som røkker det sammen med Olsen, hvem som er på kvalik, hvem som tar den sikre plassen. Trettendeplass, som er det siste delen for at det lager begge plassene, trettende og så tolvteplass. Det er det Stabæk målet. Det er å være nummer 12-13 for å berge plassen. If not, da er mulig fare for at det rykker det et Stabæk. Så det her målet blir seier, ass. Ikke med uavgjort, og spesielt ikke med tap. For det har vært slitsomme 5 kampene. Men interessant er det 16-åringen Sebastian Oldheim. Spiller fra start. Ja, han har jo gjort litt greit debut. Hvertfall, men han er jo just 60 years old. Probably gonna take a time, men sikker på han vil bli for å bygge opp det om til beste fotballspiller. Det gjør det kan. Så, and then good news, sjefen i forsvar, Siv Vanberg er tilbake. Good to see you, buddy, som har vært borte sine, det er i oktober da Stabæk spilte mot Rosenborg. Han er på benken, så jeg vet ikke om han er i 100%. Mulig pass på at de kommer til å spare han når det er viktig oppgjør, når det er siste kamp mot Haugesund, runde 30. Men jeg håper i hvert fall kanskje han kunne komme inn. If not, da er det kanskje greit å spare, men jeg håper i hvert fall å si hva med å komme inn. Jeg krysser fingrene. But at least, good to see you, buddy. Sandefjord pleide å være sånn et tøff lag, men det endte med å gå litt på smell etter smell etter smell. Men jeg vet i hvert fall at Sandefjord kan komme til å levere varene, sånn aldri undervurdert motstander. Så, I'm thinking, hvis Bob Bradley's og Bradley's mannskap med å slå Sandefjord 2-1 eller 1-0, da ville Stabæk fått øket total 87 poeng. Det blir ikke lett der, men har troen på Team Vanberg. Team Vanberg, alltid uansett. Klar, folkens? Tid for Elite-serie. Stabæk mot Sandefjord. Here we go. Da er vi i gang. Come on, Team Vanberg. Nå må vi gå for seier. This time. It's now or never. Så har vi ikke gjort sånn ut. Men det er klart å stå meg greit. Her kan Spakenga. Og så gjennom dagen ikke stå i rullet. Spakenga. What the fuck, dude? Åh. Ja, bra det er bra det passningen som slår igjennom. Men avslutningen bak Kenga skudd, det ja. Får ikke til å skru. Så gjør at det blir utspilt i Sandefjord. God damn it. Prøv igjen, Stabæk. Så tar vi dette her.
Det blir ikke sånn. Og full fokus her, boys. For før det senere så kom til Sandefjord og straffet Stabæk. Pay attention! Funker ikke, men Sandefjord keeper skjedde langt ut. Etter dårlige passninger av Stabæk. Stabæk får ball tilbake. Prøv å time på denne passningen her. Gå litt nærmere boks! Der ja. Kroksa legger inn! Der ja! Der skårer Bakenga! Der skårer Borsaga Bakenga! Akkurat det jeg trengte. Kunne ha ledet av 2-0, men... Ja. Pytt. Men vi leder jo 1-0, og det tar vi. Da er Stabæk 17. Vinge legger inn til Krokstad. Og så innlegg. Og da hedder Bakenga rett i mål. Nydelig! Og jeg har Stabæk chant fra Stabæks supporter. Kunne se det der om og om igjen. Er ballen inn for meg? Ja, men da mister vi til Sandefjord. Han må ikke være naturlig, er det gutta? Hvis han klarer å blokkere den i hvert fall til Sandefjord, skulle det gå greit. Men... Sandefjord kommer til å prøve å komme seg til målfeltet. Men der kom en Sandefjord, og det gjorde... Nei! Heldigvis å gå utenfor. Må ikke la Sandefjord komme nærmere her. Hold øynene åpne her. Prøv å ha gode moralen her, Team Amber. Fucking hell. Faen. Og så... nesten Stabæk på vanskelig, men det er blokkert av Sandefjord. Det er ikke press! Nei, shit. Nå kommer sikkert Sandefjord prøver å slå innlegg her. Nei! Uff, det er blokkert. Det er ikke noe med nå! Herre, jeg er stor sjanse til Sandefjord. Heldigvis er skuddet fra Sandefjord nummer 18 går utenfor. For den er ikke litt... Det er litt skummel, det er skruskudd. Hvis det går inn, da mister vi ledelsen. Vi bør øke til 2-0, og det er fort. Hvis ikke, kanskje prøver igjen i andre. Fyrspart til Sandefjord. Enkel for Isak Pettersson. Greit, rolig passning. Keep calm, as usual, good. Ta med 3 stykker i angrep. Skal vi jo gå an til å slå inn her, eller legge inn lav? Nei, funker ikke. Prøv igjen! Gå litt, ta ballen da. Jeg klarer det, Sandefjord. Bra Stabæk. Bra Kroksa, Edwards. Akkurat det Stabæk må gjøre. Men holde Winston ball, men klarer på å holde den så vidt. Nylig. Der ja. Nei, Stabæk skudd, og så redd. Sånn som ikke vært. Tanken er god. Ja, det kunne ha gått i, men det er redd av Sandefjord-keeperen. Minutter. 43.
Det blir da Stabæk. Men det får Sandefjord corner. Der bør ikke Sandefjord ha en mål. Går det inn, går... Blir det skåring, så ryker jo... Der forsvinner ledelsen. Her kommer Sandefjord. Å, heldigvis, så skuddet går over. Ja, da skal vi ha greid å lede deg igjen ut til pause. Så hadde Bob Bradley finnet fra pep-talken. Ja. Hvis det 78 minutter, så mulig kanskje skjermen i vår svar burde komme inn. For det er... Det er litt skummel, den gjennomledelsen. Så... Ville kanskje vi skåret to mål, sånn at vi vinner 3-0. I hvert fall. Sånn at det punkterer kampen. Så ja. Ja, tabellen 13. plass. Ja, vi ser resultaten til også. Og så... Stabæks kast. Ja, det skal være greit å prøve opp å holde roen. Ikke noe... Ikke noe tull i visvas. For da blir det sikkert Bobberi pissed off. Så ikke noe fint på noe tøve til han der. Ja, det er litt mye folk her, vet du. Jeg ser greit, det er fullt og god stemning. Du, og Friisberg Sandefjord. Eller blåser dommer til pause. Da er vi i gang. Nå må vi prøve å øke det 2-0 her, Stabæk. Vi kjører på. Tyvannberg. Alltid, uansett. Åh, det skal være gult kort, da. Klar gult kort. Få banen ut, Stabæk. Faen, det handler sånn. At det går å miste ballen i en banedel her. Discipline, gutta. Åh, oh, shit! Heldigvis er Sandefjord og skulle gå utenfor. Det er Sandefjord-trener Hans-Erik Ødegård. Han vil også ha tre poeng. Bring it on! Tibba med are ready to fight for survive i Eliteserien. Kommer det til Sandefjord. Oh. Markerom! Og der er det Stabæk-giveren. Her er det bra, Pettersson. Benparade, herlig. Faen, nå er Sandefjord igjen. Fuck's sake! Nikolaj Næss, you dumbass! Det var helt unødvendig å felle Sandefjord-spiller. Nå kommer sikkert Sandefjord til å score med på straffe. Og se. Ja. Det er ikke noe tvil, klart, dessverre. God damn. Vel, Pettersson, i samtidig er med. Her må du redde, ass. Gud kort til Nikolaj Næss. Da fuck, dude! Nå kommer sikkert Sandefjord som klarer å gå på skudd. Krysser fingeren for at det der skuddet blir stoppet av god keepers. Så... Her bygger vi opp spenning.
At det går an! Pettersson går feil, og så skårer hun treter. Oh, for crying out loud, man. Oh, nok en gang Rodeborg-ledelsen. Det var det Bob Brady avvarte imot. At det ikke skulle skje. Nå må Stave prøve igjen å ta ledelsen. Det er halvtime igjen til det klare til Vannberg. Hvis det går gærlig, så har jeg Siv Vannberg med plan B. Komme inn og redde dagen. Her kom Sandfjord. Åh! Full kontroll, Pettersson. Det kan dere bare glemme, Altsaid. Her blir ikke noe mål for Sandefjord. For Stabia har jo god keeper, og hans navn er Isak Pettersson. Faen nå! Ikke miste ballet til Sandefjord! Da mister vi bevegelsen kontring. Få den ut. Nå har Stabia gøy kontroll. Herlig. Der ja. Innefeldet. Ja. Der blokkerer Sandefjord. Men det er greit forsøk av Stabæks angrep. Ja, da sa han for å være borte inn, så det ble kårene Stabæk. Ja, det er sant for å skulle ut og bytte, i hvert fall. Ja, kommer sikkert inn etter at det er kårene til Stabæk tatt. Eller ballet ut av spill. Stabæks corner. Ja, ja. Nei, rett til Sandefjord keeper. Hugo Keto, selvsagt. Nesten Stavre har fått ball, men Sandefjord har god kontroll. Frispark til Sandefjord. Men igjen, rett til Pettersson. Åh, 94 minutter. Vi må ha mål! Kom an! Hei! Jeg straffer deg, son of a bitch! Ja, da med begge på det var feil, er det ikke det? Jo, det er straffespark! Herregud, det er jo en drama på overtid. Ja, det blir jo felt her, det er jo ikke noe tvil. Herregud, Sandro er en gjeng med bølle. Kom igjen nå, vinn dette kampen vår, sjef i forsvar. Kameran tar han. Nei, kom an! Ja! Der skårer Kevin Cameron! Første bommen med Kim Redda, men så heldigvis så kommer det tur. Og så klinker Taylor rett i mål. Åh, det der trengte det skjævlig forsvaret adrenalinmedisin. Uff. Nå må kanskje vakne... Når få supporter tilbake til tribunene, for jeg er ikke ferdig ennå. Men jeg kan se det betyr mye for Stabæks supporter at de må ha seier. Oh. Herlighet! Hvor over tiden jeg trodde skulle uavgjort igjen. Men heldigvis så skårte Kevin Cameron straffespark. Ja. Og der var kampen ferdig. Stabæk 2, Sandefjord 1. Herre, et skikkelig adrenalin fotballkamp. Ja, og jeg er jo frem og tilbake, kunne ha gått til begge veier.
Så Bakenga burde ha skåret tidlig, men bom, men så heldigvis så skårer Bakenga med hodet. Og så er helt klønete av Nikola Næss Pellesand for å spille, så gjør at Rund Tvete setter ballen i enkel rundt hjørnet og keeper en pen show på Feiberg. Og så heldigvis så skårte jo Cabran straffespark på overtid på 94-95 minutt. Så jeg tenkte det var kanskje litt lurt at Vamberg bør spares mot Haugesund. Han har jo akkurat kommet tilbake fra Rosenborg mot Stabæk. Det var rundt mellom 20 og 30 i oktober. Det var jo akkurat 2 måneder siden. Eller 1 month ago. Så 4-6 weeks. 4-6 weeks ago. Så. Men de vinner kampen for sjefen i forsvar. Han, Team Vamberg skal ikke ned i Obos igjen. Ikke faen. Så avslutte med sesong med å berge plassen. Det er det Vambergs målet. Så, og så hamner jeg i situasjon igjen. Det er 2021 enten med nedrykk, men kom tilbake litt til 2022, og så hamner jeg i nedrykkssituasjon igjen. Så, for nå spiller vi bort mot Haugesund, så det kom til å bli jækla tøpp oppgjør, for vi har Haugesund, Stabæk, Vårøya, Sandefjord. Dette kom til å bli kappløp. En av dem rykker direkte nedrykk med Olsen til Obos, mens den laget må spille kvali møte en av de laget en av de fi, mens en av elitserielaget spiller kvali mot det, vinneren av de, en av de 4 Obos-laget som er kvalikampene der de møter kamp om en elitseriekontrakt i 2024, enten elitserien Bergeplassen eller så Obos, laget fra Obos-liga klarer seg å trykke opp til elitse. Så det blir spennende å se. Så dette var en herlig bra dag for Stabæk. Endelig fikk med seier. Så det er bare, bare jobbe hardt, jobb som faen, og tren helt til next helg. Pretty sure you got 4, 5, 6 days til for å forberede seg til, til helgen. Team Vaberg skal berge plassen. Jeg har tro på det. Well, hope you liked the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Dette er prosjektene jeg sier. Ses neste gang, neste video. Adrenalin fotball. Holy shit. Ha det.